Onkur säger, eller onkur vill säga. Ja, men sjurur, du får svarskvitur. Han mäler sig vid munkar roi. Han brukar bara gå som munkar och nunnor livdo. Så man är fyra mynd, man kan hänta akkurat gott ur här till att lära att det stressar jag ända till en människa som ränner efter pengen vars god mammon, lära till att slappa av. Er det som en protestantisk evangelisk prester er gjøre? Absolutt ikke. Og jeg vet ikke kjeldene til fri at gjøre dem noen. Sier Jesus, altså, og jeg vet ikke at vise folk av Jesu fri og Jesu favn. Jesus som sier i Matteus 11, 28. Kom her til moin, öll tid og strevast og tungt byra. Det er ikke enda til mennesker i det, som strevast, hever eggvillig nekva gjerra, og det øyla stressa i. Alt er blivet så dårst, og alt er til å renne kjøtare, og jeg her millene. Kom her til moin, öll tid og strevast og tungt byra, og jeg vil gjeva til en kvilo, sagt til en andlig kvila. Kjente munkaner og nunnar til det, som ikke kjente Jesus, som var religiøs, som Martin Luther. Vis mer ein katolskan munk og i middelalderen som kjente Jesus av sonnen. Hei han så lyse Bibelen og hatt forstand med til ørene, så har han sett til at hans munkalifte var ikke et Guds krav, eller i behøver ikke av god vil seg til her. Det som god vil til at vi får ut ved årene og båda. Ikke lukke oss inn og for at det skal særlige metoder om at anda eller slappe av eller noe sort fall. Jesus sier vi tætje og mot på at de kunne lære av mer. Jesus gjør det et åk, men til øvelse enn det som hamsens åk er. Lære av mer, til det er i eimjukur og løytelaten i hjertet. Og til skulle finne kvilo et salen tykkere, så er det til en salar kvila. Det er ikke en disiplin av yogaruje som hinduistene og munkene dyrka av. Jesus og hans lærer som han dyrka av ikke at ande inn og ande ut. Jesus får, han får synte fra, han får tolje opp og får et øye sted og be. Du beger, ta samskiftet du vil gå, du legger alt tøyt framfor han. Og jeg skal ikke evnokta til at god taler oss i atter til øyn. Det har vi mange kan oppleva. Men det er ikke alltid. Men det vil jeg alldøyles ikke avskriva. Men det er det du kjenner han. Det er ikke det du dyrskar meditasjon og annet tøylukt. Som er det tid hinta til. Bergur Debes og Derard Olsen. Det er klottar. Det er vittløyande asen til dere. Skamme deg av. Og Folkekirken er færen arm i arm ved katolske skøtjekirken aftur, til at i 2014 var det Folkekirken gjever hvert år ut av sånne bibliolese i Atlan. Og 2014 var søgnar, pruttar og skruttar alla veien i jøgn vi katolisismo. Likla Petur og himmeldrottning og allar annar katolskor fænaskapur. Og bibelskor fænaskapur og falslæra. Tverstur i jøgn. Og ta visste meg det, ja, men jeg visste jo ikke hva det var hent. Tar våre sagt at det nødja bibelfellet var blivit tvørkirkelig og vil ha ødel på i øyne katolikkene. Og ta vil man behea katolikkene. Og man ganger med ut av Bibelen. Da er det bare atter glad for at i stand til utenfor tykken. Og det er man gjør til min dødjande det. Vi er slett ikke utenfor Krist.
Tid utanför Kristus snackar er. Til ungen trygt og tøy, ja, men jeg i luthersk kyrkjen. Jeg har Luther kjenst ved at han lort i det. Det krek var det at han fri mann som at Luther var til god gav det kun. God gav det kun Jesus og så et år. Det var det som Luther fann og gav øren. Og så folk så bort at de stilla seg uskjølig av Luther og kalla seg etter hans navnet. Det er skojtbort. Det lutheraner som kallar det til Luther så skojtborter. Du er skojtborter. Du er skojtborter. Vakna! Vi er en kristen, hva signaver. En sanner kristen. En bibelio-tryggvande kristen. Og til å finne kvøl og et salen til en salar kvøla Jesus gjevur. Til at åk mot nevnt, og byrre mot løtt. Byrre hans er løtt, og han hjelper der vi atlun. Og til et fokus ver ikke av god røydedøm og grønne skauer og alt her. Jeg røyga de opp med å livet her ver. Til et fokus ver av at det er vi, til livet for det. Og så øyne du nekka ta i alt i steg. Det brennes det ikke opp. Du har lagt det etter til evige. Og ta alt være brent. Og ta i til lika med rottene. Så ryser du opp og du øyne nekka evigt. En evig en arv. Det er også et annet testament i 17. test. 17. testament brev 5. 22. Halte tikkun fra allar utkjønt av ytlun. Ikke bare fra ötlun ytlun, men fra allar utkjønt. Det er et her at du varst tar man og void at munkarøye tar menn var munkar og kone var nonner. Det var Arjen Ljaus gledebåskaperins börja skoina kraftiga vid at Guds år var prenta at na prent taknen kom i 1400-tallet. Og så var Bibelen prent. Og hver Palleba kunne øyne Bibelen og lese. Og få Ljaus som prestene ikke gav dem. Hoksa der til. Prestene var lykka svarster og mysker. Totalt. Og alt var religiøst. Alt listra i ordrar og rom. Og folk i høver hadde ikke fri, hadde ikke Jesus. Verilig, som man vet, så som vi kjenner hva frelsen i det. Akkurat hending av mennesker. Men det kommer ikke utan Guds ord. Det kommer ikke vi at lære at anta. Eller lære særlige bøner. Du måste vite, du en trygg med å ha noe at lente og stande av. Det er ikke bare at nå har vi funnet det at det riggar. Eller han sier, hon sier, det er flest å halta. Eller kyrkjan lærer. Det er alt reiva gass. Alt reiva gass. Det er ikke verst. Nei. Hva sier Gud? Hva er det sannløgjen? Det er det og Luther og henne reformatørene kommer fram vi og gav falskene. Kristendømmen var ikke endur oppfunnen. Han kom fram, han ble vasket, han spolar og kom fram, breid ut vid reformasjonene. Og hvordan med katolska kyrkjan helt Guds folk i babyloniska fengaskapen i 1000 år, hvordan da? Det var alltid luttelig bølger utanfyrir. Hugonottaner, valdensarner og ærer. Og hva gjør det katolska skøtja med deg? Drep deg, og i tjøkken alder. Forfyllt der brente av balle, fluste hovene av dem, og stokte deg i olje og alle annan fænanskap. Katolska kyrkjan ikke, og hever angant være og være angant i bror Kristus. Og når bror Satans, og paven Rom antikrist, Vicarius filii Dei,
Det har vi hørt alt mitt liv av danskon, Guds søns stedfortreder. Jeg minns de hørte det som smadranker. Da kallar han Guds søns stedfortreder. Vicarius filii Dei. Alla tunskon skriva du tøl vid bøkstøvun. Det vil si hver bøkstav hever et talvire. Og rokna du plussa du saman Vicarius filii Dei saman, så gjør vi det 636. Og i Vatikanen og i Rom, Antikrist. Og han helt, djevelen helt, og jøgnen søgn pava kyrkjena, fenga jeg i 1000 år. Og hon drep de sanne vittnene, som var då utanfor talarste. Halde det fra atlar utkjønt av ytlo, det skal ikke søgje ut som ilt, det skal ikke i undermedviten eller på nekra måte dreja folk andalega til og satans gaten som katolska kyrkjan Og til hva den økumeniska rørslan og satans gaten som bare brukar tølande og liffrande år, kærløyga og øynløyga og alt det her. Men det under at pavan, og det vekk fra evangelisens ljøse, det vekk fra, det borste fra frelse av nøye utan gjerningar, og det atter under sakramentalismo, som ikke frelser. Det ikke en sånn trygg da. Ta vært en trygg av pressens hånd og en pressens handling. Ta vært ikke en trygg andalige, lukka som av Jesus av krossen og fyrir meg. Og det gjørst, det ferdig og til livet. Det fullgjørst. Det vært ikke så. Og det som du først, det ikke folk som frivillige og fruen hjärsta jotta, de frelst. Nei, de arbeid på det. De kunne ikke si at de frelst, nei, de er frelst, vevnande. Og det det som jeg vittne og snakka med folk, det det som fer etter fer har finnet på folk som ikke annet har vært en kyrkjefolk, altså et liv. Du frelstor, de kunne ikke på det. De eierne for alle stand, de vet ikke hva god krever. De kunne ikke si, ja, jeg frelstor. Tog at det det ikke. Og så måste du løye deg og vise dem da, at det som Jesus Kristus gjør det Golgata krosset for 2000 år siden, det gjørst, takk imot du. Og du frelstor. Nå, i morgen, og du er en evig frelso. Men hon ikke tredales. Angi kan røyva det ut ur fægersens hånd, ja. Hvis du vil være hansara, og han tøyen, du er hansara, og det som du vil, så kan angi komme, angi sterskare enn Guds hånd. Djevelen kan ikke komme og skritja til borte fra gode fæger, til at du vil være hansara. Og jeg kan trunna av Jesus. Det det som årene til Jesus og Johannes 12 merkja. Men det stendet skriva til Timotheus at om vi avnokta han, så vil han også avnokta okkur. Fædler man fra, drakna man slakna man og døyr, og for at avnokta Jesus, så er man ikke langt frelstur. Og så kan det ikke si at han langt at være frelstur. Så er det slett ikke forstå i Bibelen. Så er det ikke lese Johannes 15 og Matteus 25. Som og lukne som Jesus fortalte om seg sjálvan og sina lærersvenner. Det var ikke åkt med en jekka gjør og noe annet nå. Annars kan man ikke takka nekka for fullt og boi. Annars skal alt tolkast og dreyast og snærast, alt blir til rakettvisning. Det gav det ikke slett ikke. Jeg kan være oi Jesus, men jeg må passe på meg å være verande oi honom, og i oi honom, så kommer saften ut, og så ber jeg frukt. Jeg skal ikke strøyast ved det. Det eneste som jeg skal strøyast ved er å være verande oi Jesus. Og i det, så ber jeg frukt. Men væren som gengande, og en grøn her, og har andre frukt, så grønnen deg. Og han teker deg i grønnene og savner der og brenner der. Det er sånn at du helvetes elte. Så det er grønner som var oi Jesus, men som ikke bare frukt. Det vil si, og anmenningen er, vær verande i mer, vær i mer. Det vil si at du måst
støttestøvut, hava samband med Jesus, lesa hans år, vil han gjera av hans år. Hava nei for øren, røyna vinna ånder, og prætika Guds år, og så vidare. Gjera det som god og givet der, arbeid vi tar med talenten om Jesus og givet der, arbeid vi. Og så sånn bæra frukt. Det også til at tar fink talenter, og tar der arbeid vidt av så øktus der. Han som fikk 4, han i 4. Han som fikk 5, han i 20. Men han som fører grevene 9, han gjør det ikke. Han bærer ikke frukt. Det vil si, han var en avhidgen broarmodj, eller jomfru, og gjør det ikke. Men det allikevel ikke gjerningen. Amen, du skal være verande i Jesus. Og du i honom og tatt et honom, så vil du av deg selv eller naturlige og i tunnen daglig det i gjerne til og hava til avvarskan at du avvarskar ånder til å fylke Jesus. Her en siktende til tess. Og halde det for atler er utkjønt av ytlun. Atler er utkjønt, det lett ikke sutt ut som, lett ikke på nekr av nøkron støye. Kvars jo av EU-bornen etla under. Livra to ikke fyrir munkarøye, som det som vi fører fra. Som alldøyles ikke nøytestamentlig til aller fjerneste, om det som vil være praktiseret og i kyrkjetøyer øldene. Så har det ikke vært praktiseret av tøymen som har sett gledebåtskaperens ljøs. Valdenserne og hokonottene tar for ut, tar for og tar jenka skole her oppe i Alpenen, og i en Barba-skolen, the College of the Barbs oppe i Alpenen. Vi tror jo er det landa, og tar jeg og skriver av sitt egna kopi av Nya Testamentet, og så fører det ut, og fører jenka jobben alt i Europa, og rundt av vittne og prætika, og det hadde også nytt arbeid, men det var øyla ferdig, så alt måtte være løgnelig på tveimanns og tar blod drypner, og drypner, og drypner. Av kvarjon, synagog og satans, katolsk og håreskøtjene, hårekyrkjene, som du leser om i åpenberingene Seijan, som sitter av mongon vattnen, eller ræver, ja, og hun sitter av Tjeifjætlun, til Rom, og hun ræver i kong og gjerrerne. Alle konger, alle løyere som kommer til, tar skulle innenfor det første året gjøre seg en tur til Rom, og tar til kraft, tar skulle være myrskenklæven, og paven kommer frem som en bidrottning, en satans bidrottning i kvitton, og tar skulle luta for henne. Kissa hans ring. Jeg frætt opp i grånen av honom, og be han vente om. For det første, jeg er slett ikke ferdig. Jeg har ikke gjør det her. Men bisper er ferdig. Og jeg ser økumenisk og nissenar i det, tar det ferdig. Tar det langt ferdig. Vakne førja folk, slipper det kun undan andlige valgte Frøriksons, som vald satans, og fyllt ikke ned presta drumpen atter til Rom. Tar loja døkken til helvetes. Amen.